Brede Hockeydel gikk ikke helt som planlagt, leder ikke med så mye som I fjor. Nei, litt dårlig utgangspunkt, det kan du trygt si at det men jeg var egentlig litt bekymret, det var så mye frafall på fotballen fra I fjor, men vi har, jeg tror faktisk vi stiller litt sterkere der også. Fikk jo se Glenn I aksjon, bedre nå enn noen gang kanskje? Ja, så bra ut han altså, han, han var bedre, en bedre kamp nå enn den han hadde siste han stod. Neida, det var ikke det, men det kult å... Kult å se han spille igjen. Han må holde seg for mannen, så ikke han vil se ut som kjær. Men fotball nå, det blir jo mer din, din rolle. Du må steppe opp og ta kjempe for laget her nå. Ja, det ikke noe tvil om at forventningen der. Så får vi se om prestasjonene klarer å stå I stil til de. Fordi det fem år siden jeg sluttet. Så jeg ikke helt... Jeg rusten. Så, men Lars-Erik Lund klarte seg meget, meget godt I hockey. Så da burde jeg også klare det I fotball. Får jo hjelp av Bære her også, så det noen av gutter her som skryter på seg at de relativt gode I fotball. Altså. Ja, det veldig godt å høre, faktisk. Altså, vi har 2x15, og vi skal bare kline den ballen av gårde. Vi skal ikke slite den. Vi skal vinne kampen. Nei, vi skal ikke. Vi skal I hvert fall ikke tape med mer enn to, og da vinner vi. Fordi jeg vet, jeg satt ikke inn I bussen til fotballgutta nå, og Reka satt der med taktiktavla og skulle være kynisk og sånn. Jeg bare orker ikke det trøyne hans, at han skal vinne, det bare, det klarer jeg ikke. Så vi tar det. Pokalen har stått på Jordal et år nå, den skal stå her et år til. Ja, som ofte så håper jeg alle pokaler Vålinga fotball kan vinne, kommer til Valle, men akkurat denne håper jeg får bli på Jordal. Og så har vi jo hatt Folle I mål, han mente jo at han kunne vært keeper I Tippeliga, så gjorde han en god prestasjon I fjor, for å stole på at han gjør det bra bakerste. Ja, så jeg regner med at han tar det med som kommer, og så får vi andre sørge for at han ikke får alt for mye å gjøre. Det blir bra da.